beint og fint. Litt støttekning. Ja, nå står Maria og stiller. Nå det motorsailing på vei til Sverige. Breibeint og med full kontroll. Det litt skjult det. Det jammer bra vi inne, Maria. Og når det kommer en ordentlig skur, så får vi sjøen landene på taket. Det litt artig.